Da starter vi timen i dag. I dag skal vi gi en oversikt over hele kapittel 6 og prøve å faktisk oppsummere hele kapittelet. Men før det så kan dere gjerne gå inn på RB.net og se på den kvisten som er lagt ut der. Og jeg håper da at dere greier å løse den kvisten der. Så hvis dere trykker her og trykker på les mer, så kommer dere hit. Og her står oppgaven. Det er en lineær ligning med koeffisienter A og B. Og da går spørsmålene ut på, når vi har den A og B står her, definert her, det er: en produsent av pledd skal selge sine beste pledd til publikum på cupfinalen 2014 mellom Molde og Odd på Ullevål stadion. Vi antar i denne oppgaven at sammenhengen mellom antall solgte pledd og prisen P er gitt ved denne ligningen, som dere kanskje ikke ser fordi det er litt lite, så la oss forstørre litt opp. Og det her, det ser vi jo, er en lineær ligning. Og vi får oppgitt koeffisientene A og B. A og B, det er så tallet der. Og P er prisen, og X er etterspørselen. Og da går oppgaven ut på følgende. Dersom pleddprodusenten setter prisen til 120 kroner per pledd, hvor mange pledd selges på cupfinalen 2014 utenfor Ullevål stadion? For alt foregår rett før kampstart her. Oppgave B. Dersom pleddene er gratis, altså prisen er lik null, hva er da etterspørselen ifølge modellen i ligning 1? Og så er det kanskje den artigste oppgaven, det er å tolke svaret. Dere kjenner igjen stilen. Så nå ligger det her på RB.net, og løsningsvideoen, den er der. Så den kan dere se på, men løs den først selv, og så se på løsningsvideoen. Og det er et lite poeng da, som kommer frem her i oppgave C, tolkninga, for det har noe, betydning da, i forhold til Ullevål stadion faktisk. Og antall publikummer da. Så prøv den. Den håper jeg at de fleste av dere greier. Da går vi tilbake til dagens tema, som er finansmatematikk. Finansmatematikk, og jeg skal nå, har nå skrevet full tavla. Og jeg skrev full tavla av formler, for jeg vil nesten oppsummere hele kapittel 6 for andre gang. Og det vi skal gjøre nå, gå gjennom hele dette her, og så skal vi skjønne alle formlene bare ved å stirre på dem. Så skal vi etterpå gå gjennom formelsamlingen med dette her på tavla, og da skjønner vi alle formler, håper jeg. Ok, la oss starte med det her, som er oppsparingsannuitet. Oppsparingsannuitet. Den figuren her er ekstremt viktig, for den sier hva det dreier seg om. Det betyr at vi her setter av kapitalen K her, og vi setter av kapitalen K her, og kapitalen K her. Altså da vi de tre neste årene, så setter vi av kapitalen K, for eksempel 10 000 i året. Så hvis vi setter inn 10 000 i året, så kan vi spørre spørsmålet, etter det tredje året er ferdig, hvor mye har vi da spart opp totalt? Rente inkludert. Og da får vi, og det er jo samme som den summen av kapitalen 1 pluss kapitalen 2 pluss kapitalen 3 som gitt ved disse uttrykkene. For det er at den første kapitalen vi setter inn forrenter seg 1, 2, 3 år. Derfor 1 pluss R i tredje. Den kapitalen vi setter inn her i andre året, den forrentes i 1-2 år. Derfor opphøy de andre. Og den tredje og siste kapitalen som vi setter inn her, forrentes i bare i 1 år. Derfor opphøy bare i første. Og så summerer vi alle disse der, og får da totale summen etter 3 år, som vi har oppspart, renta inkludert. Så her er det sparing. Dette her er den motsatte situasjonen, nemlig, ok, nå har vi, ønsker å ta ut kapitalen K hvert år og leve på oppsparte midler. Altså den pensjonistsituasjonen, om du vil.
Så her det omvendt. Her har vi en stor kapital, og vi ønsker å leve på kapitalen K1, K2 og K3. Altså vi har blitt pensjonister og ønsker å tære på oppsparte midler. Tære på pensjonen vår. Og så ser vi på spesialtilfellet når K1, K2 og K3 er lik. Vi ser på spesialtilfellet K1 er lik K2 er lik K3, og så kaller vi da den bare for K. Det var kun det spesialtilfellet vi så på. At vi tar ut, vi har en stor pott her på et par millioner som vi skal leve av noen år, for eksempel. Så ønsker vi å ta ut kapitalen K, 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 den samme kapitalen de tre neste årene. Så det er omvendt situasjon. Det er derfor jeg sier vi går ene veien her og sparer. Og så går vi andre veien her og brenner opp de oppsparte midlene. Så disse to figurene her synes jeg er ganske bra og gir oversikt over hele kapittel 6 faktisk finansmatematikk. Så hvis vi ser på denne først, oppsparing. Hvis vi tar og summerer den pluss den pluss den, så stirrer vi litt på så her. Hvilken type rekke? Og vi har lært om to stykker type rekke i kapittel 5. Hvilken type rekke er dette her? For ta liksom led 1, 2 og 3. Hvilken type rekke er dette her? Geometrisk, ja. Hvorfor er det geometrisk? Det er riktig. Så hvis vi tar K3 del på K2, da hva står vi igjen med her da? Hvis vi tar den grønne del på den røde, K3 del på K2, hva står vi igjen med her da? 1 pluss R, ja. Det er riktig. Slik at denne rekka her, geometrisk, den er definert ved, hvis jeg skriver litt her da, kanskje jeg får litt plass her, at AI pluss 1 del på AI, er like en konstant K. Så det her er geometrisk rekke. Og hvis vi tar K3 da, her kaller vi bare A da, det er greit nok. Men K3 delt på K2, eller A3 delt på A2, så ser vi at da tar vi 3 delt på 2, sånn som dette, og da stryker vi K'en i begge plassene, og så har vi 3 oppe og 3 nede, da er det 1 som overlever. Så kvotienten her K, i vårt tilfelle der borte, er 1 pluss R. Og så summerer vi det her, og så bruker vi den formelen der, nederste til høyre der, og så setter vi inn, og så får vi dette som svar. Da er det ett spørsmål. Kommenter den faktoren jeg har satt ring rundt der i forhold til figuren. Her setter vi inn vårt siste kapital. Mens der, ved dette ett år etterpå, da er det vi beregner summen. Kommenter det faktum relatert til denne faktoren. I dette tilfellet skal siste K forendres omvendt av finalen formel står uten N pluss R. Det betyr at slik får vi kapital straks at vi satt inn kapital K. Ja. Jeg tror det var riktig det du sa. La meg oppsummere slik du sa det og si det på litt min måte også. Hvis du ser på det her, det her setter vi inn vår siste kapital. 1, 2, 3, her setter vi inn. Og etter at vi satt inn vår siste kapital, så venter vi en termin, ett år. Og deretter summerer vi. Slik at den siste kapitalen vi setter inn her får ett års forrenting. Og når vi har det, da får vi den ett års forrenting her. Om du vil, så kan den relateres til
detta året. Vi hade också en sån umiddelbar formel. Alltså visst vi däremot bestämt oss för att nej, att vi har spart upp det här så beregner vi summen vid detta tidpunkte. Alltså umiddelbart så summerar vi umiddelbart att det sista kapitalet satt in. Ja, visst vi gör det så kutter vi av här på en måte och då får vi ikke den sista ränta det sista året. Och då hade vi en sån umiddelbart formel. Hvis vi ser her, dere trenger ikke å slå opp, så skal gjøre det for dere. Der ser du formelen vår, oppsparingsannuitet. Den skrev vi opp her. Den ser sånn ut. Sant? Det K1 pluss R, og så uttrykket her. Den ser sånn ut, og da dette situasjonen. Når vi lar kapitalen vår summere ett år etter siste innskudd. Hvis vi derimot sier det at nei, vi ønsker å regne ut oppspart beløp umiddelbart etter at siste beløpet K er avsatt. Det betyr at vi ønsker å beregne summen der. Så hvis vi gjør sånn da, S3 an, U, er det ikke det vi sa? U for umiddelbart. Så vil jo det være lik da, så skriver vi opp det bare her. K1 pluss R i ente minus 1 delt på R, det er den formelen der, sant? Denne formelen der gjelder her. Hvor skal denne pila her gå hen? Dit, dit, dit eller dit? Hvor skal den pila, umiddelbart pila, gå hen i den figuren der? Til den blåe K-en, ja, helt riktig. Så da gjør vi det til den blåe K-en, og da er det der. Dette betyr at vi har tre kapitaler inn. Hvis vi skal beregne summen umiddelbart etter at vi satt i den siste kapitalen K, så skjer det der. Og da får vi ett år mindre å forrente på, og da mister vi den faktoren der, fordi vi har ett år mindre, og vi står igjen bare med den. Den andre situasjonen. Her har vi spart opp 2 millioner, eller whatever. Her har vi spart opp 2 millioner. Og vi ønsker å leve på det de neste 3 årene. Og vi ønsker å ta ut, spesielt på et spesialtilfelle, når vi tar ut den konstante beløpet av hvert år de 3 neste årene. Hvis vi da sier at vi bestemmer oss for eksempel, og sier at vi ønsker å ta ut, hvor mye trenger vi for å leve av et år? Greier vi oss med 200 000 i året? For å ha et normalt liv? La oss si 300 000, det må vi greie oss på. Hvis vi ønsker å ta ut 300 000 der, 300 000 der og 300 000 der. For vi ønsker å leve et liv og leve på 300 000 de 3 neste årene. Hvis vi bestemmer oss for 300 000 og vet at vi greier å leve på 300 000, hvor mye må vi spare opp da? For å kunne tære på en sånn måte at vi tar ut 300 000 hvert år de 3 neste årene. Så med andre ord, hvis vi skal finne K0, når vi vet at den der er 300 000, for eksempel da, hvis vi setter sånn her, 300 000, og så renta er konstant, vi antar at renta er konstant over de 3 årene, så setter vi inn i formelen. Og da finner vi ut hvor mye vi må ha inne i banken for å kunne leve på de 300 000. La oss bare sette inn tall. Jeg har ikke gjort det nå, bare for å få en feeling med ting. La oss bare sette inn. Alle tar frem kalkis og regner ut dette her for 300 000, og renta er, hva er i dag? 5%, la oss bare si det, 5%. 5%, så ser vi hva vi får. Skal vi se. 300 1, 2, 3 tusen ganger parentes. 1 minus, pam, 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 pam. 1 minus 1 delt på 1,05. Og vi ønsker å leve på det i 3 år. Og så deler vi på 0,05.
Ja, nå tror jeg det rett. Jeg har ikke regnet på det her før nå. Så kanskje gjort noe feil, men vi ser hva dere får. Dette er sånn jeg har lyst til at dere skal kunne på kalkis i forhold til eksamen. Er dere som får et svar? Får det samme. Får det samme? Opp med hånda alle så får det samme. Bra. Da satser vi på at det rett. 800 000. Drøyt. Det betyr at hvis vi skal leve på 300 000 de neste tre årene, så må vi ha en kapital å tære på drøyt 800 000. Så hvis vi har 800 000, så kan vi leve et vanlig liv og ta ut 300 000 i året og leve på det. 800 000. Men hvis vi skal ta ut 300 000 hvert år, så 300 000 ganger 3 er jo 900 000. Hvorfor må vi ikke sette inn 900 000 i børjan? Hvis vi skal leve på 300 000 hvert år, ja, men da setter vi inn i tre år. 300 000 ganger 3, det er 900 000. Så vi setter inn 900 000 i banken da. Hvorfor ikke svaret er 900 000? Er det rett? Det er fordi at det er rente. Fordi vi får også rente, så vi tar også det litt mindre enn 900 000. For det, at det vi ser da, det er at det første år her, først så setter vi inn 800 000 her nå. Og det gjør vi ikke noe med, men det, der så går det ett år. Så tar vi ut, og da tar vi ut 300 000. Men det betyr jo at her, det første året, forrentes jo 800 000 i banken. Så vi får jo rente her nå. Og så tar vi ut her i år to. Ja, da tar vi ut 300 000 til. Jo, men da har vi jo 600 000 knapt. 300 000 igjen, mener jeg. Og det er knapt 300 000, og det vil forrente seg igjen. Så fordi at det er rente, så trenger vi litt mindre enn 900 000. Og dette her oppsummerer med ett tillegg, renteformelen. Dette her oppsummerer hele kapittel 6, og for så vidt også kapittel 5, fordi at vi går ene veien her, og andre veien her. Og så det er en tilleggsting. Det er renteformen. For den på en måte beskriver en litt annerledes situasjon. Her er det vi har en kapital å tære på den. Eller her er det oppsparing. Så det er oppsparing, tæring og renteformen. For renteformen beskriver en annen økonomisk situasjon. Hvilken? Rekk opp hånda og forklar meg basert på den figuren her. Hvilken økonomisk banksituasjon er det denne formelen beskriver? Opp med hånden og forklar. Hvilken banksituasjon beskriver renteformelen? Det er riktig, og det er også det at det her beskriver en annen situasjon, nemlig at hvis vi setter inn K0 her i børjan, og så venter vi i en antall år, for eksempel tre år, hva har da kapitalen vokst til på grunn av renta? Altså en ren kapitalisering på grunn av rente. Så litt tullete sagt, det her er sette penger i banken-formelen. Det er renteformen. Og det skjønner vi, det har ikke noe med det her å gjøre, for det her har noe med tæring å gjøre. Og det her har noe med oppsparing å gjøre, når vi sparer opp midler til en, for eksempel en pensjon. Og så ser vi også her, hvilken formel er det vi har brukt her? Ja, dette er rente... Det er geometrisk rekke, ja. Det er riktig. Men det er også hvilken formel? Det er renteformel. For her ser vi at det er jo K3... Eller 1, og det her er vår K0 på en måte.
Så det eneste jeg sier den grønne her, vi ser på den grønne øverste linja, så ser vi at den kapitalen K her, den står jo uberørt I banken, for vi setter inn kapitalen K her, for eksempel 10.000 I året, eller whatever, 10.000 I året. Men de 10.000 vi setter inn her, den står jo I 1, 2, 3 år til forrenting. Så den K0-en, eller K-en, som vi kaller det her, vi setter inn her, den står I 1, 2, 3 år, og forrenter seg deretter. Så det her oppsummerer hele kapittel 6, og det her summerer opp hele kapittel 5. Det her en sum. Og vi har en sum, når vi summerer K1 pluss K2 pluss K3, så setter vi inn det, og så får vi en formel der. Hvilke summasjonsformel av disse to helt borte på tavla der, det vi har brukt for å finne denne? Hvilken av disse to det vi har brukt for å komme frem til denne formen? Det geometrisk rekke, ja. For det ser vi jo her, det geometrisk. Og da bare bruker vi, og så setter vi inn. For det at hvis vi ser at K3 delt på K2, den kvotienten, K3 delt på K2, kvotienten, den jo 1 pluss R, Og så setter vi inn bare 1 pluss R her. Og når vi får 1 pluss R her for kvotienten K, så får vi 1 pluss R oppå de ente. Og den kjenner vi jo igjen her. 1 pluss R oppå de ente minus 1. Minus 1. Og så kvotienten K her, den jo 1 pluss R, som sagt, I vårt tilfelle. Og så setter vi inn det her, og så går den eneren mot den eneren, og vi står igjen bare med en R-en der. Og det denne. Neste. Hva tror dere, hvilken av disse to tror dere denne stammer fra? Aritmetisk eller geometrisk? Nesten uten å skjønne alt som foregår behind the scenes, så skjønner vi bare ved å stirre på den her. Hvilken av disse to tror dere den her stammer fra? Aritmetisk eller geometrisk? Geometrisk. Ja, det tror jeg også. For du ser den 1 pluss R oppe til ente. Ja, det I hvert fall noe oppe til ente, men den her var jo nede I kjelleren da. Den der. Kan det stemme da? Kan det stemme? Ja, hvis vi går da, dere skal få slippe å... og bla opp, men jeg kan gjøre det for dere, at sånn det egentlig, den formelen der Ser du, K0 litt greia der, og den enklere å kjenne igjen, ser du. For hvis K'en da 1 pluss R, så blir det 1 pluss R I NT der, ser du det, minus 1. Så vi ser I hvert fall at det noe likt. Men hvorfor I hele verden har jeg skrevet opp denne formelen da? For det her jo nåverdi I det etterskuddsannuitetet, og det som overskriftet her. Og da ser vi at dette formelen, men jeg har jo skrevet opp en, denne, har jeg skrevet opp noe som galt? Ja, jeg kan bruke den formelen der til å komme dit nå. Eller motsatt vei, riktig. Vi kan starte der, fra projektoren, og komme dit. Hvis vi starter her, for det var den vi utledde siste gang, hvordan kommer vi derifra og til dit? Bare I prinsipp. Vi kan bruke styrmetoden. Hvordan får vi den plutselig ned I kjelleren? Thank you.
Der favorittligningen min, som kommer nest etter 7 lik 7. Hvordan kommer jeg derifra? Vi skal starte der og dit nå. Ja. Så tar det da, da blir det halv felles lett overalt, så kan du egentlig kanselere. Ja. Det er riktig. La meg gjenta det også. Den eneren der kan vi skrive om, og så kan vi dele på 1 pluss r igjen til. Det er helt riktig. Helt riktig det du sier, og da får vi dette. Men jeg har en enda kortere måte å gjøre det på. For den eneren der kan du bare la stå sånn som den er. Jeg vil gjort det sånn. Du har venstre side eller høyre side, og så har jeg vel tatt bare høyre side. Og så har jeg vil ha ganget med 1 over 1 pluss r i nt der, delt på 1 over 1 pluss r i nt. Både opp og nede. For hvis vi gjør det, eller ja, hvis vi gjør det, men jeg har ikke lyst til å viske ut noe, kanskje nå. Ok, da visker jeg ut det her, da får dette gå. For den ryker. Det får vi leve med. Så hvis vi gjør det, så får vi følgende ting. Vi starter på en formel der. K0 er lik, og så er det K gange, altså en kjempebrøkstrek. 1 pluss R i NT minus 1. R gange 1 pluss R i NT. Enig? Nå har vi bare skrevet opp den, og vi skal komme derifra og dit. Ok, men da tar jeg bare og ganger med 1 delt på 1 pluss r i nt der. Delt, men da må jeg dele på det samme der, 1 pluss 1 over r i nt der. Og så jeg ganger egentlig bare med en ener her, kan du si. Altså det jeg gjør, jeg tar bare høyre side og ganger med 1. Og den eneren der som du foreslår og skriver om den, det er også mulig å gjøre. Men jeg lar den være uberørt. Jeg skriver ikke om den med en sånn alternativ noe del på noe formel. Men du kunne gjerne gjort det, det gir akkurat samme svaret. Og så tar du å gange inn den der. Da går den mot den, for den er på en måte oppe og den er i kjelleren. Slik at da går den mot den. Og historien bare med r nede. Right? Historien bare med r nede. Ok. Neste. Så ganger jeg den inn. Og så, vi må ikke ha parentes her, men vi kan bare gjøre det for tydelighetens skyld. Da tar vi den gangen den, med pilmetoden, og den gangen den. Og tar vi den gangen den, hva får vi da? 1 over 1 i NT, gange 1 over 1 over 1 i NT. Den gangen den blir. Jep. Og det er den eneren der. Og så tar vi 1 gange 1 over 1 pluss R i NT. Og det blir jo bare dette. Og da har vi det. Ferdig. Akkurat sånn som vi skrev her i formelsamlinga, du kan enten skrive det på den måten, så ser dere ingenting sikkert, men bare for å se hovedpoenget, du kan skrive på den måten, som er her, eller alternativt, du kan skrive på den måten, det er du som bestemmer. Jeg liker denne litt bedre, for det er litt mindre skriving, for da at hvis jeg har 1 pluss r i nt, har jeg bare 1 gang her, mens her har jeg det 2 ganger. Men om du liker den ene framfor den andre, så er det greit. Så der ser vi, sånn som det står her i kompendiet, en alternativ måte å skrive en ligning over på er det her. Om du foretrekker den ene framfor den andre, that's fine. Ok. Alle sammen, ta opp formelsamlingen.
slå på kapittel 6 I formelsamlingen, skal vi gå gjennom hele kapittel 6, og så skal vi relatere det til det som står på tavla. Formelsamlingen, side 51 blir det da. Ja, og vi kan vel starte på side 52, for der var det oversikten. Finansmatematikk. Ok, jeg går faktisk rett på den formelen der, på formelsamlingen I stedet for. Vi går på side 53. 53. Innrømmer nå fryktelig irriterende at jeg visker ut akkurat det her, så jeg tror jeg spanderer på med å skrive det opp igjen. Og da var det en aritmetisk rekke. Aritmetisk rekke. Det der var summen Sn lik n ganger et sånt gjennomsnitt. Formel om du vil. Halve. Og så to georekke. Og der var formelen Sn lik A1 K I ante minus 1 K minus 1. Og så hvis vi skriver på oss definisjonen på den her, så var det AN lik AN minus 1 pluss D, tror jeg det var. Og her var det AN pluss 1, eller på AN lik K. Nå bruker jeg N her I stedet for I, men det litt smak og behag. Så hvis du foretrekker I, så gjør vi det. I pluss 1 om vi vil, I der. Og så det sånn, I. Og I. Det må være umulig å se dette her. Skriv så rotet det. Så AI pluss 1 på AI bare kvotienten. Denne formelen her, denne, det hva for noe, og hvor stammen fra? Opp med I hand. Hva det for noe? R en serie, og hvor stammen fra? Av disse to. Hva den formelen her si? Hva den her en formel for? Opp med han. Det står for? Ja, det summen av renta I et hvilket type lån? Serielån, etter hvor mange terminer? N terminer. Og stammer den herifra? Eller herifra? Aritmetisk rekke, ja. Hvordan ser du det? Ja, vi begynner å lukte, kjenner igjen lusa på gangen. Du ser pam, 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 delt på to. Og her det, pam, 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 delt på to. Så vi ser hvor den kommer fra. Vi, skal til å se, vi ser hvem som mammaen og pappaen. Da går vi på neste. Side 54. Helt nederst på side 54, det renteformelen, og det på en måte et eget kapittel for seg selv, og den skjønner vi ikke å komme fra. Hvis vi skal skrive en setning for den der, og gi den navn, sette penger I bankenformelen. Det står ikke I kompendiet, det står ikke I formelsamlinga, for det ikke noe offisielt matematisk eller finansmatematisk ord, men vi kan gjøre det for oss selv. Parentes, sette penger I banken formel det renteformel sette penger I banken formel og det kan dere skrive rett I formelsamlingen dere om dere vil og kanskje minst like viktig å tegne opp den figuren her inn I formelsamlingen, og dere trenger ikke gjøre det nå for det har vi kanskje ikke tida til men se det her på video og så kan dere putte inn den figuren her inn I renteformelen for det den her sier det at sette penger I bankenformelen at vi setter inn K0, for eksempel 10.000 I begynnelsen av et år og så lar vi stå 3 år I banken hvor mye har vi da til 3 år? Kapitalen vår med rente inkludert
Så etter 3 år så har vi litt mer enn 10.000, selvfølgelig, fordi at vi har fått rente. Og hvor mye får vi etter 3 år? Jo, det er det renteformen sier noe om. Sette penger i banken. Formen. Så her er det kone, den eneren der. Det er fordi at vi har jo om 10.000 av. Det er den eneren. Pluss rente. Ja, for vi har også den 10.000 vi hadde, den eneren. For vi skal gange det med K0. Pluss renta. Så det er liksom kapitalen vår pluss den renta vi har fått. For dette har stått 3 år i banken. Ferdig. Neste formel. Side 55. Rekk opp hånda og fortell meg hvilken formel er dette her. Og hvem er mamma og pappa skal til å si, altså hvor stammen fra? Hvilken formel er dette der? Hvilken formel er dette? Står i formelsamlingen. Relater det på til noe av det som står på tavla. Står den formelen der på tavla allerede? Ja. Ja, det gjør den. Helt rett. Hvor står den han? Er det renteformelen? Ja, hva som skjedde med renteformelen? Hvordan kommer vi derfra til dit? Deler på noe, ja. Og hva deler vi på for å komme derfra til dit? Eller derfra til dit? Hva deler vi på? 1 pluss R i rente, ja. Vi har bare tatt den karen der, og så deler vi. Skal jeg ta den høyre siden, eller venstre siden, ligningen min, som er favorittligningen min etter 7 og lik 7. Sånn, vi har venstre siden, lik høyre siden. Sånn. Og vi har lov å dele på 1 pluss R i NT her. Og dele på det 1 pluss R i NT, både på høyre og venstre siden. Og hvis vi gjør det her, så løser vi med hensyn på K0 alene. Så dette og dette er samme formel. Men da kan vi spørre spørsmålet, ok, hvis de etter 3 år har 95.000 i banken, hvor mye da hadde de måttet satt inn her for at de om 3 år skal få 95.000? Så da har vi det omvendt til spørsmålet. Men ikke en ny formel. Intet nytt, samme formel. Vi løser på hensyn på KN alene, eller da har vi den, eller vi løser med hensyn på K0 alene, da får vi den. Og det eneste det vi gjør, det er dette. Neste. Oppsparingsannuitet, det er en av hovedformulene våre. Så da går vi på side, hva det er, 56 i formelsamlingen. Så den enkel da vi har, da snakker vi om oppsparing. Og dere trenger ikke å skrive av den figuren her nå, men det kan dere gjerne gjøre når dere kommer hjem i kveld og se på videoen en gang til. Sier ikke noe mer om den. Den er grei. Og så noe umiddelbart greia. Den står jo også her. Ser du det? Umiddelbart, det betyr at ja, da summerer vi opp ting her i stedet for å vente et år. Så gjør vi det umiddelbart etter innsatt siste beløp, eller venter vi til en termin etter siste innbetalt beløp. Så det her, en del av det står på tavlen. Neste formel. Nåverdi ved etterskuddsannuitet. Ja, det er den her, og det er jo det som står her. Eller? Er dette og dette det samme? Ja, det var det vi sa i stad, det er det samme. Og det sier vi også nedenfor her, at vi kan alternativt skrive på den måten. Og det var det vi utledde her i stad. Neste formel. Hvor stammer den her fra? Står den på tavla, ja eller nei? La oss starte med det første. Hva er dette her for noe? Hvilken formel er dette? La oss se for eksempel på overskriften.
Vi har bare tre valg. Her, valg 1. Her, valg 2. Og her, valg 3. Det egentlig bare tre ting i det kapitlet her. Hvor vi han her? Vi her, ja. Beklager, vi her. Her vi, det stemmer. Ja, men ser det ikke helt like ut så her da, må jeg innrømme. De ser nok ikke helt like ut disse der, de må jeg innrømme. Altså, denne, som du sier, og den her, altså den formelen der, dreier seg om denne situasjonen. Og hvorfor de ikke like? Det riktig. Så den situasjonen her, det dreier seg om, kan vi se, hvilket tidsperspektiv? Hvilket tidsperspektiv dreier den formelen seg der som? Nå begynner vi å snakke om evig tid her, altså. Jeg skulle nesten tro vi religionstimen. Men det evig tid, det betyr at her er det et endelig antall. N her er jo antall terminer, men der er det uendelig for det evig tid. Da snakker vi om uendelig mange terminer. Og derfor synes jeg det bra å skrive det på denne formen en del på. For hva kan vi si om hele det ledet der i den grensen når N går mot uendelig? Hva kan vi si da om hele dette ledet her? Skal vi se. Det her går imot når antall terminer går mot uendelig. Hva går det grønne leddet der imot da? Null, ja. Det helt rett. Og hva står vi igjen med da? Da den null, og da står vi bare K delt på R. Det er jo nettopp det som står der. Så dette her, K null, etterskuddsannuitet, og det betyr jo, hvis vi ser på denne situasjonen, vi skal sette inn kapitalen her, og så skal vi ta ut kapitalen K der, K der og K der. Men ikke bare i tre år, men til uendelig tid, til evig tid. Med andre ord, hva er det vi lever på da? Renta, ja. Kun renta, det er helt rett. Så dette her er leve bare på rentaformelen. La oss skrive, jeg vet ikke om jeg tør å skrive det, for det er ikke et offisielt ord. Men hvis dere vil ha skrevet noe, så skriver jeg det her. Nå har jeg ikke plass på tavla igjen da. Hva er det jeg må viske bort? Jeg har ikke lyst til å viske bort noe, så nå er det det som er problemet. Ok, da visker jeg bort det her. Ok, jeg visker bort det her. Og så skriver jeg her, leve bare på renteformelen. Leve bare på rente. Bindestrekk formelen. Sånn, så det betyr da at hvis vi vinner i lotto 10 millioner, så er det kanskje nok til å leve på renta. Greit. Neste. Det er på side 59 i formelsamlingen. Og hvordan formel er dette her? Hvor vi han her? Vi på 1, 2, eller 3. Hvor vi han? På denne formen. Jeg tar en ny formel, eller er det en av de tre situasjonene? Må vi legge til en fjerde situasjon, eller greier vi oss med disse tre som vi har satt på tavla? Det er den nummer to, ja. Altså den her, sier du. Ja, ok, men det ser nå ikke helt like ut da. Yes! Løs med hensyn på denne i stedet for K0. Så da har vi bare gjort lovlige operasjoner, sånn som det her, høyre side, venstre side og så videre. Og da har vi bare løst med hensyn på K0 alene. Så med andre ord, den formelen der. Det dreier seg om denne situasjonen.
tære på kapitalformelen, om du vil. Jeg vet ikke om vi skal skrive det, altså. Man vil, la oss gjøre det, da. Siden det går utenfor meg, så kan det liksom gå skikkelig utenfor. Tære på kapitalformelen. Tære på kapital i anførselstegn, bindestrek, formelen. Og det er denne som er det. Så det kan vi skrive der på side 59 i kompendiet. Tære på kapitalformelen. På side 59 i formelsamlingen, som vi har lov å ta med til eksamen. Tære på kapitalformelen. Og det er, hvis dere vil tegne en figur, men den har vi ikke tid til å skrive nå, så vi må ikke gjøre i etterkant. Så er det dette her som er tære på kapitalfiguren. Og den kan vi gjerne skyte inn her, for den er ikke tatt med i formelsamlingen. Men det er lov å skrive den figuren der inn. Og det er mer enn nok man tar med tre terminer. Det trenger ikke å komme her. Tære på kapitalformen. Neste. Da går vi på side 60. Og den har vi ikke utledet enda. Men den skal vi utlede i neste time. For det er rente av et annuitetslån. Og den er på den figuren her, denne, faktisk. La oss se. Men den tar vi... Den er faktisk på figuren her, den også, men den er litt vanskeligere å se. Summa summarum. Alle formler som står i kapittel 6 er enten tære på kapitalformelen, eller hvordan navn vil dere skrive på den her? Det ligger jo, han kaller jo nesten selv da. Så vi kan gå tilbake på den formelen der. Hovedformelen der. Den er liksom gitt navn. Den der, side 56. Nå har vi gitt alle formler rare navn, så kan vi liksom godt gi den der også rare navn, så er vi komplett. Den der kalles tære på kapitalformelen, den her. Men hva vil dere kalle den her da? Spareformel. Så enkelt. Og det ligger jo i overskriften her. Oppsparing. Så hvis dere vil, så kaller den her bare spareformelen. Spare, bindestrek, formel. Så den her, og det er jo S for sparing her da. Så det her er spareformelen. Da tar vi oss en pause.